sover vi, ja. Og mamma er vaken. Jeg forstår ikke at du klarer å være så mye våken om nå. Jeg sover for mye om dagen. Sånn matpakke til deg. Jeg skal ikke få matpakke her, da. Jeg kan hjelpe vanlig hushjelp. Jeg sa at vi skal ha 7 søstre møte her i kveld. Må dere? Samt for meg, jeg skal ikke være likevel. Ja, vi skal prøve å diskutere dette her med Magna. Vi må jo prøve å hjelpe henne på en eller annen måte. Jeg kan jo ikke gjøre noe likevel. Ja, det skal du ikke si. Vi skal i hvert fall forsøke å finne ut av det. Jeg mister ikke noe. Ha det. Ja, takk for mat. Ja, da håper damene mine får en fin dag i dag. Ja, så fin han kan bli med dobbelttime i matte. Hva mener du? Jeg skal på skolen. Hæ? Jeg skal passe på henne, da. Jeg får vel komme med meg. Det er jo en kjempeide. Jeg har hatt at småbarn lærer oss lett. Ha. Du kan ikke gjøre det. Det er mye mennesker da. Hun blir stresset. Skal du være hjemme og slappe av, da? Jeg trenger jo det. Det er ganske lenge, ikke sant? Ja. Men hun får nok komme hjem litt før. Skal du være mammaen til Morten også? Jeg vil ha min egen mamma. Og han vil alltid være mammaen min. Vi skal gå og besøke henne ofte. Så skal vi passe på hverandre. Og snart så blir vi kanskje en til. Espen. Men er det ikke like bra til for videre, da? Jannik og jeg har tenkt å forsøke å adoptere et barn. Hvordan gjør man det, da? Nå kan vi snakke om dette litt senere. Jeg har lovet Juan at jeg skal passe på Morten i hvert fall. Det er fint. Men han som ser ut som pappa, da? Han heter Børre Bertelsen. Han kan være min pappa. Han er onkelen vår. Jeg lurer på om jeg skal be han på besøk. Jeg går og ringer han, ja. Han bor på hotell inne i byen. Da kan vi vel be Elin Beate også, kan vi ikke det? Hun er sikkert ganske sulten nå. Hvem da? Hun som rotet i supplekassa. Er du sikker på at du ikke bare har drømt om Elin Beate-kjelmene? Men jeg sover jo ikke. Kanskje du har drømt at du var våken? Ja, i hvert fall. Hun var i hvert fall kjempesøt. Hvor lang tid har det gått nå? Jeg er ikke helt sikker, da. Men har du tenkt å beholde det, da? Tony, ikke mas henne, vær så snill. Ikke mas? Jeg vil jo bare vite om jeg får en søster eller en bror. Det er så rart, da. Neida. Hvem har du fått de fra? Hva er de for bror? Har du fortalt henne? Nei. Hvorfor sender han blomster, da? Fordi at de er ikke fra bror. Hvem er de fra, da? Jeg spør ingen rolle, det vel. Du skulle ikke på skolen, da? Jo, men jeg vil bare vite om hvem som sender mamma min blomster. Du skal ikke være så nysgjerrig. Du skal gå på skolen. Kom igjen. Kom. Kom igjen. Ha det. Se i speilet, på med blinklyset, se igjen. Jeg er lei av hele greia. Jeg gidder ikke mer. Ja, men du, hva er det med deg, da? Vil du ikke ha førekort? Orker ikke mer. Drittlei. Sitte her i leiligheten og glo hele dagen. Jeg vil gjøre noe meningsfullt. Men er det ikke meningsfullt å ta førekort, da? Jeg vil begynne å jobbe igjen. Ja, men da må du søke til jobb, da, vet du. Jeg vil begynne på Helseland. Må du slutte å drømme, da. Nei, du konsentrerer deg her om venstresvingen. Kom igjennom. Jeg kan alt om venstresvingen. Jeg blinker ut, og så kjører jeg. Det har funket bra til nå. All right. Men du, ikke skyld på meg hvis dette går til helvete nå. Du skal snakke med Billeba. Nå må du gi deg med det Billeba-preiket ditt. Altså, hun kommer aldri til å gi deg den jobben tilbake.
spilleball. Du kommer aldri til å bli venner, og du kommer aldri til å bli medlem av de syv søstre. Sånn er det, og sånn blir det. Says who? Hvor skal du også begynne å jobbe her, da? Nei, jeg må begynne å forsørge familien min. Hvor er Gria? Hun hjemme med Madonna. Ja, man må passe på små babyer. Man må mate dem, ja. Sånn at de vokser. Ja, hun er sulten hele tiden. Og jeg skal også få meg barn. Det er mye arbeid. Jeg liker å jobbe. Ja, du vet jo at du gjør. Men du? Hvis du vil, så kan jeg godt vise deg hvordan allting er her. Jeg har sett det mest, men... Ok. Slik gjør man på soverommet når man er gift. Ikke bry deg, mann. Det står det i Koranen. Det finnes regler for hvordan menn og kvinner skal oppføre seg. Både i og utenfor ekteskapet. Tom, jeg er ikke muslim. Vi skal ikke gifte oss. Allah akbar. Du har ikke hukken på bordet din, doktor. For da skal jeg med hjelte. Hva sier han? Ingenting. Vi går. Ja, men vi vet hva han sier. Og så vil jeg lære mer om islam. Kom igjen, da. Jeg tror ikke vi vet det. Ha det bra. Ha det. Ha det. आप क्या कर रहे हैं आप हमें एक मिनट के लिए सिर्फ एक मिनट के लिए चैन से नहीं रहने दे सकते मैं तुम्हें कुछ सिखा रहा हूँ तुम्हें मेरा शुक्रगुजार होना चाहिए Nelly, Bille bare ringte hun vil at vi skal møte hjemme hos henne i kveld vil at vi skal snakke om Huang Jeg skjønner ikke at hun skal straffe så hardt. Det er ikke rettferdig. Nei, det er en tragedie. Ikke minst for barna. Huang handlet til selvforsvar. Det må enhver kunne innse. Ja, det skulle man tro. Herr Bærstad er det sannelig ikke mye tak i. Jeg skal finne en god advokat som kan hjelpe henne med anken. Alt føles helt uvirkelig. Jeg håper å besvime. Broren til Bjarte dukket opp. Det må ikke snakke. De er uhyggelige like. Jeg skal ringe. Og det er visst en til av dem også. Plutselig får to nye brødre. Ja, pass deg for å bli involvert i det der. Det er jeg jo allerede. Du har dine egne problemer å løse nå. Hva mener du med det? Nei, jeg vil bare ikke at du skal havne i det samme uføre som jeg. Og derfor så mener du at jeg skal ta abort? Hei, hvor skal du hen? Jeg skal på skolen. På skolen? Hva skal du der? På teamet. Men Gry, vi har jo akkurat blitt enige om at du skal ta et sabbatsår. Hva har blitt enige om det? Jeg har ikke fått vært med på å bestemme det. Ja, men Kjæda, jeg har jo akkurat snakket med Silje. Hva har Silje med det her å gjøre? Gry, hør nå her. Silje har vært snill og ordnet dette her. Så du kan ta deg fri dette ene året og fortsette der du slapp neste år. Jeg skal på skolen nå. Ja, hvor skal du gjøre Madonna, mener jeg? Jeg skal ta med meg. Men de tillater vel ikke det? Det gjør de sikkert. Gry, du er mamma nå. Du må være hjemme og ta deg av barnet ditt. Mamma, kan du gi deg mase på meg? Jeg orker ikke. Du... Det er ikke bra for ammingen når du hisser opp, Gry. Det var jo sånn du ville ha det. Ja, du må bare akseptere at livet ditt er blitt annerledes. Ja, ikke sant? Ja, du var enig i det, du vet du. Ja, pusen. Hei. Ah, Silje! Jeg må få be om unnskyldning. Det stod mer leid. Hva da? Ja, altså, det var ufølsomt av meg, taktlås, å snakke om Trygve på den måten jeg gjorde. Men jeg mente bare jeg var glad på dine vegne, på familiens vegne. Ja, nå kommer det jo en til, som kan ta over. Ta
ta over? Hva da? Familiebedriften Frydenlund og Sønn. Åja, så det er det du er ute etter, altså. Ah, Moti, hvordan har du det i dag? Har du sovet godt? Jeg kan ikke klage. Og du da, gutten min. Godt, godt. Du ser sliten ut, Silje. Hun trenger hvile og omsorg. Du må ikke nøle med å konsultere din svoger, Silje. Nei, du må høre på Walter. Han er jo lege, vet du. Ja, ja. Neimen, hva gjør du her? Vil du ligge med meg? Med deg? Sånn som du lukter. Det er fy flate her. Jeg tror vi ringer politiet. Ja, det beste. Hei, Ellen Bjørte. Kjenner du henne? Ja. Du er sikker på det, Kjell Magne? Ja. Kjenner du hun? Ja. Herregud. Enda en til. Slo du deg, eller? Nei. Nei. Er det din, eller? Ja. Kan jeg få noe, da? Nei, jeg må ha noe jeg jobber. Ja, men hvis du får ligge med meg. Nei, jeg vil ikke. Jeg må ha den selv. Du tøkker, du. Det er klart jeg tør. Ja, har du gjort noen ganger? Jeg ligger hver dag, jeg. Mest på sofaen. Med hvem, da? Med meg selv, så klart. Det kan man vel ikke. Jo. Du er rar. Du kan få sitte på hvis du vil. Kan jeg? Ja. Jeg trodde ikke dere ville ha noe mer med meg å gjøre, jeg, etter oppførselen min i rettssalen. Gutta vil gjerne treffe deg. Og det er jo fint om vi kunne bli litt bedre kjent også. Ja, jeg vet ikke om det er Guds vilje. Han ville jo ikke at jeg skulle lære min egen bror å kjenne en gang, så... Ja, men din brors død har jo gitt deg en ny familie. Det er jo sånn du må se det. Gud er kjærlighet, og han vil at mennesker skal møtes, og det gjelder sorger og gleder. Og når noen strekker ut av hånd, så må du jo ta han imot. Nei, jeg vet det. Jeg er fælt å preike noen ganger, men... Ja, jeg kan ikke noe for. Går du ofte i kirken? Jeg er med i Frelsesarmeen. Mm. Jeg er sikker på at Gud har en mening med at vi møttes. Og at du får treffe resten av familien. Jannicke, hils på Børre. Ja, jeg var litt usikker på om jeg skulle komme, men Espen overtalte meg. Kjennes litt rart ut. Børre er prest i Stavanger. Kanskje vil ha en kopp kaffe? Ja, takk. Du, Jannicke? Mm. Tenkte på den der... Hei. Sett deg og prøv den. Ja. Det sa min far til meg. Og nå er det stolen min. Kanskje den med tiden blir din? Tror du det? Det er helt opp til deg, det. Nei, det tror jeg ikke blir med det samme. Mm. Nå jobber du her et år, og så vender du tilbake til studiene. Jeg synes du skal gå BI. Har du aldri følt at du har lyst til å gjøre noe annet enn det du gjør nå? Nei, har jeg det da? Nei, altså, men når du var ung. For jeg føler at det er veldig vanskelig for meg å bestemme meg nå. Det er vanskelig. Jeg selv...
Jeg ville bli politimann da jeg var på din alder. Ja, hvorfor ble ikke du der da? Kunne ikke. Jeg var eneste sønn som kunne føre familiebedriften videre. Jo, det er jo klart. Men Walter da? Walter? Han er ingen frynlund. Din farmor gjorde et feiltrinn en gang, som jeg har prøvd å glemme. Han skulle aldri ha kommet hit. Men nå reiser han, og så glemmer vi det også. Så du tror ikke han kommer til å bli? Det kan han ikke. Nei, kanskje ikke. Men uansett hva han gjør, så tror jeg ikke folk her kommer til å glemme han. Hva mener du med det? Nei, alle snakker jo om det. Nelly Frydenlunds tyskerunge. Vi ante jo ikke at dere var så like. Ja, men Espen, du må jo innrømme, det er jo nesten som å se et gjenferd. Det høres ubehagelig ut. Kanskje jeg skal gå? Nei. Bør jeg prest? Er du prest? Mm. Ja vel. Ja, nei, jeg må på vaskeriet. Ja, unnskyld meg. Passer du telefonen, Janneke? Ja, ok. Ha det godt, Svein. Ha det. Hvem var den kvinnen? Det var... Det var Bilba Birkeland, sjefen min. Nei, jeg må dessverre komme meg på jobben, ja. Skal vi gå? Du, jeg blir litt til, ja. Ja, vel. Ja, ja. Vi ses etterpå, da. Du, hun Billeba, kjente hun Bjarte? De lå med hverandre. Yasmin, ja. Ikke jeg med deg, kan jeg bare ringe. Yasmin, du må bli med sin raz, også? Nei, men du må sin raz, nei. Det er ikke noe, det er noe, det er mer i mål, det er noe. Jeg sa ikke at du må ha sammen til, jo. Men jeg var ikke å nå sammen. Det er denne sammen på denne banen. Du må ikke ha det, men du må ikke ha det. Hva er det? Ups. Han er tilbake, hva skal du gjøre? Kusk, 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 du, gjelig se du, da. Hva er det ikke? Du er muskrat, ikke jeg? Du er muskrat, jeg har bort ikke lagt tid. Men jeg var veldig, veldig muskrat, nei. Ja, så, det er fortsatt lunsjen. Nei, jeg skal gå inn i massasjerommet. Bilba, Bilba, Bilba. Mein Gott, jeg har tenkt på deg. Ja, så har du det. Ja, nesten hele tiden. Jeg har drømt om bare deg. Nei, ærlig talt, nå må du gi deg, altså. Nei, jeg gir meg aldri. Nei, og jeg må arbeide. Hva har du imot meg, Bilba? Gjør du deg forlegen at jeg snakker ærlig om mine følelser? Mm. Nei, det gjør ikke det, men stå her og vite og tenke at du er altså sønnen til Nelly Frydenlund. Riktig, spør jeg seg fort. Ja. Ja, jeg er en såkalt tysker unge. Djevelens avkom. Nei, men Gud, det var ikke sånn jeg mente det da. Du kan vel ikke noe for at du er født? Nei, man velger ikke sitt opphav. Oppvokst i Øst-Berlin. Fattige kår. Og se. Morløs. Oh. Uønsket. Oh. Uskyldig lam på fille veier. Oh. Litt uskyldig lam.
For meg så ser det mye mer ut som den store, stygge ulven. Altså, sier du det? Jeg elsket han ordentlig. Han var veldig snill mot meg i begynnelsen. Men så ble alt annerledes. Hva skjedde? Jeg vet ikke. Han hadde så mye hat i seg, og så opplevde han at livet var veldig urettferdig. Når det ble svart, så lot han det gå ut over den som var nærmest. Hvordan var han mot barna? Kunne han vise kjærlighet? Jeg tror han aldri slo Kjell Magne og Morten. Han var veldig glad i dem. Da kan han jo ikke ha vært ond tvers igjennom. Det er vel ingen som er det. Men du sørger ikke over ham? Og når du møtte Espen, er han din store kjærlighet? Jeg hadde ikke vært i live i dag hvis ikke jeg hadde møtt Espen. Så du er takknemlig overfor ham? Veldig. Og han elsker deg? Jeg tror jeg aldri har fått så mye kjærlighet av noen. Jeg misunner Espen at han har funnet en kjæreste som deg, Annike. Så vakker og så klok. Deg skal han ta godt vare på. Det gjør han. Det handler om drap. Begriper dere ikke at den notisboken kan være viktig bevismateriale? Begriper dere ikke det? Oversettelsen er ikke ferdig ennå. Er ikke ferdig ennå? Hva mener du med det? Den var ikke tyrkisk slik som vi trodde det. Dette her er ikke Jeopardy. Dette her er en mordetterforskning. Hvis ikke dere klarer det selv, så får dere skaffe eksperthjelp da, vet du. Det har vi gjort. Jeg skal ha den oversettelsen på min pult innen klokken 9 i morgen tidlig, er det forstått? Er det greit? Ja. Hvilket språk var det på forresten? Urdu. Jeg ser. Jeg er visst havnet på en feil klode. Alt er så underlikt. Jeg visste ikke at du var så interessert i poesi. Jeg leser norske dikt på skolen. Ok. Ja, jeg skriver også dikt. Jeg kan lese noen for dere hvis dere vil. Takk. Det trengs ikke. Ja, men tvert imot, Farim. Jeg tror du ville virkelig trenge å høre. Jeg skal hente dem. Hei, kommer du? Vent litt da. Onkel Ali skal lese et dikt for oss. Ja, den store poeten Ali Shah. Kan jeg skrive en dikt selv? Ja. Notisboken er borte. Hvem har tatt den? Sehen, er soll ich dich denn sehen, Bilba?
Ja. Det er en oppmerksomhet. Frode? Hei. Hei. Det er Jenny vi du skal treffe her. Jaha. Ja, dette er mannen min, eller rett og slett eksmannen min, Frode Birkeland. Morgen. Gleder meg. Angenem. Og dette er Walter, sønnen til Nelly. Nelly? Ja. Nelly Frydenlund. Ja, jeg ble født under krigen, vokste opp i Berlin. Min far var tysk soldat. Det er hva dere kaller et tyske unge, en lebensborn søgte. Ja, han her i Norge nå for første gang for å hilse på Nelly, da. Frode Birkeland, skihopperen Frode Birkeland, ja? Ja, stemmer det. Min far var en veldig god venn av Karl-Erik Bøsse. Jaså? Ja. Ja, han var trener i ministeren, da. Ja. Var han ikke innblandet i en eller annen skandale? Ja, han var visst nok veldig glad i unge gutter. Altså, gutter. Ja, men det kjenner jeg ingenting til. Ja, ser man det. Historien gjentar seg. Hva mener du? Nei, jeg mener bare at OL-mesteren er vel ikke så helt uinteressert i unge gutter selv, han. Men han er. Kommer du snart, eller? Ja, jeg kommer. Hei. Hei, du! Spyr! Hei! Ja. Blir av vispen, da? Ja. Han kommer kanskje der. Hva er det jeg sa, mamma, at hun ikke var noe drøm? Ja. Er det Ellen Beate? Jeg ser Magne har fått seg en ny venninne. Åja. Nei, jeg bør det. Hvor bor du henne? Litt overalt. Hun kan få sove her i natt. Vil du det, eller? Klart det. Du lukter vondt. Kanskje du har lyst på et bad? Du kan godt få låne noen rene klær. Mm-hmm. Men har dere dusj? Ja da. Ja, da tror jeg vi går og gjør det med en gang, ja. Det er denne, ja. Kjellmann. Skal du også bo her nå? Neida, jeg bor på hotell, jeg. Savner dere pappaen deres? Jeg vet hva du gjorde, Kjell Magne, men jeg er ikke sint med for det. Jeg savner pappa. Det forstår jeg. Jeg hadde heller ingen pappa da jeg var liten. Har du lei deg for det, eller? Ja, noen ganger. Men jeg ba til Jesus, og siden har han alltid vært hos meg. Nei, Espen og Jesus er kompiser. Er Jesus kompisen din også, eller? Ja, det kan man godt si. Jesus har alltid hjulpet meg, og jeg vil hjelpe ham. Jeg trenger Jesus noe hjelp, da? Menneskene trenger hjelp. De trenger noen som viser veien til Gud. Kan de ikke sette opp skilt, da? Hei. Stå og prøv å tenke på deg. Tusen takk for blomstene. Ja, du tok det ikke ille opp, gjorde du det? Jeg er veldig, veldig glad i roser. Du vet, det begynner å bli ganske komplisert. Men jeg har tenkt ganske mye på oss to. På oss, ja, det er helt... Du, Silje, kan ikke heller ringes. Kan vi ikke heller gå og snakke om det? Jeg har litt lyst til å gå til deg, da. Sett i meg. Nei. Gikk det greit, eller? Ja, det tok litt tid. Det var kø foran stellebordet. Du må hilse på kona mi, vinkle Silje Frydenlund. Jeg har hørt så mye om deg. Hei. Hei. Her er det en lille jul. Kjempesøt. Det er du som er Trygve Senke, ikke sant? Jeg er kona mi, da. Vi så resten på huset. Beklager du, det var klosset. Nei, det er greit. Det gikk noe, det. Var det fint, eller? Vinke synes det var grusomt. Nei, det sa jeg ikke. Jeg vil være helt sikker på at jeg kommer til å trives.
Jeg må stikke på jobb et par timer. Jeg kommer tilbake til middag. Ja. Ha det. Hva skal du gjøre, Silje? Har du lyst til å gå en tur med meg? Ja, ja, kanskje det. Koselig. Og sønn. Ja, ja. Regnskapet for det siste året, ja. Ja. Det kan du sende til Solbekk, ja. Ja, ja, ja. Ja, faksnummer har du fått, ja. Det siste året, akkurat. Takk. Du ser lei deg ut, Walter. Ach, mens det er ingenting, alles godt. Du behøver ikke å late som om for meg, Walter. Hva er det? Nei, det er vel naivt å prøve å skjule noe for sin egen mor. Ja. Bare jeg vil ikke gjøre deg opprørt eller gi deg dårlig samvittighet. Bare fortell meg hva det er du tenker på det. Hele barndommen, min barndom, kommer tilbake til meg. Nå som jeg har møtt deg, så husker jeg alt. Hva er det du husker? Hvordan jeg tenkte på deg. Lengtet etter deg. Fantasierte om deg. Noen ganger møtte jeg deg i drømmen. Forstår du? Du var en engel, og jeg gikk bort til deg og forsøkte å omfavne deg, og så ble det bort. Det husker jeg ikke, men jeg husker at jeg våknet og ropte på deg. Jeg er så lei for det, Walter. Jeg er så forferdelig lei for det. Mutti, jeg møtte deg en frage stellen. Hvorfor forlot du meg? Hva sier mammaen din til at du sover hos fremmede, da? Vil du ligge med meg? Nei, jeg tror ikke det ville vært så lurt. Ja, men lukter jeg lukter godt. Ja, men det spiller ingen rolle. Ellen Beate, gå opp og ta på deg noen klær. Det er sannelig en frimodig pike. Kanskje litt for mye av det, Bo. Vær frimodig, som vi ser i kirken. Det får liksom litt annen klang. Men hun er et barn. Ja, det. Og jeg er bare en mann. Morty, se på meg. Se på meg. Jeg mente ikke å gjøre deg lei deg. Jeg skulle så innelig håpe at du hadde vært grusom, ekkel. Så hadde jeg forstått hvorfor du forlot meg. Og jeg kunne vært glad for det, for at jeg slapp å vokse opp med deg. Walter, Gud, må tilgi meg, tilgi meg. Du må tilgi meg. Mutti! Jeg har flaks for Kjetil at han hadde deg her. Han har alltid snakket så varmt om deg. Ikke Kjetil godt høy, altså. Ja, han er god. Jeg savnet han så fryktelig. Men det skal bli annerledes nå. Jeg tror jeg kommer til å trives her i Solbekk. Når skal dere flytte?
Dette snart en fin sted å bo. Men det går tregt. Kjetil har så mye å gjøre. Og jeg drar tilbake til Oslo i morgen. Du skulle vel ikke ha tid til å hjelpe ham? Ja, hvordan da, mener du? Ja, holde utkikk. Kanskje sjekke noen annonser. Ja. Men fremfor alt driver man å se på hus. Jeg stoler ikke helt på dømmekraften hans. Stoler du på mine? Jeg tror det. Av en eller annen grunn så føles det som vi har mye til felles. For eksempel det huset i sted. Han likte det veldig godt. Ja. Men jeg synes det var litt hei. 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 Så fint at du kom. Hvor skal du? Jeg skal på syv søstremøte. Ja. Hei. Hei. Du, hvem var det? Ellen Beate. Hun som Kjell Magne snakket om, vet du. Som rotet i søppelbøttene. Hva gjør hun her, da? Hvorfor har hun dine klær på seg? Hennes egne henger til tørk. De var skittende. Hele jentungen var skitten. Hvor bor hun, da? Jeg vet ikke. Du skal sove her i natt. Hæ? Få snakke med Kjell Magne om det. Jeg må gå nå, ja. Men du, vent, vent. Vi må prate. Vi har ikke tid. Vi har fått time med en sånn sosialkurator. Hvorfor det? For å snakke om adopsjonen, vel? Ah, ja. Akkurat nå så synes jeg vi har nok barn i huset. Har du ombestemt deg? Jeg trodde du ville. Jeg er bekymret for Morten. Det forhindrer vel ikke at vi kan få et eget barn sammen? Kan vi ikke ta én ting om gangen, Espen? Dette er viktig for meg. Vi snakker om det siden. Hvilke preposisjoner styrer akkusativ eller dativ? An, auf, hinter, in, neben. Jeg snakker som oss. Folk vet alt. Du trodde vel ikke dette skulle være mulig å holde dette hemmelig? Jeg ba dere ikke si noe om det. Jeg ba hele familien holde munn. Håkon, du vet jo hvordan det er i Solbæk. Det nytter ikke å holde noe hemmelig her. Hvem har fortalt det? Ikke se på meg, jeg har ikke gjort noe. Jeg bryr meg ikke om det lenger. Hele familiens rykte står på spill. Nå overdriver du. Du har ikke opplevd den tiden. Du skjønner det ikke, du. Sannheten kommer alltid for en dag. Det nytter ikke å laste noen for det. Jeg laster ingen, men jeg vil vite hvem har satt dette i gang. Det var jeg, Håkon. For 50 år siden. Altså, dere er så urettferdige og dømmer henne så hardt. Hun som bare har gjort alle en stor tjeneste. Synes du virkelig det? Ikke seg selv, hvertfall. Ikke barna heller. Og det sier du. Hva mener du med det? Men spørsmålet er jo hva vi kan gjøre for å hjelpe henne. Vi kan jo besøke henne, og vi kan vise at vi tenker på henne. Hvordan tar barna dette, da? Nå har de jo hverken mor eller far. Nei. Nå er jo faktisk jeg en mor til Kjell Magne, da. Og Espen og jeg, vi gjør så godt vi kan. Det er ingen som tviler på at du kan ta hånd om barna. Men vi vil jo gjerne hjelpe, hvis det trengs. Men har ikke du mer enn nok med ditt eget utdannet, eller? Hei. Her er jeg igjen. Jeg har tenkt litt på dette her og bestemt meg for at min lille time-out til syv søstre er over. Bilba, tar du med et glass til meg? Jeg var dødsgri på jobben i dag. Nå løftet jeg noen lastepaller, så kjørte jeg trøkk og... Ja, i det hele tatt. Ja, det høres jo spennende ut. Ja, ja. Så farfar vil at jeg skal overta firmaet, men det blir selvfølgelig senere. Når jeg er litt eldre.
Fint for deg. Er du sur, eller? Mamma sier at jeg ikke får lov til å gå på skolen på grunn av Madonna. Så noen må jo passe på henne. Men hvorfor kan ikke du gjøre det, da? Jeg kan ikke slutte jobben med en gang jeg har begynt. Hvorfor trenger meg den nede, det vet du. Noen må jo flytte lastepallene. Så hyggelig å se deg igjen, Roy. I like måte. Jeg trodde nesten du var blitt lei, altså. Nei, jeg har tenkt på dere hver dag, ja. Deg også, Billeba. Du er ikke velkommen her. Det tror jeg nok at jeg er. Dette er mitt hus. Det er bare ditt, vel? Frode eier tross alt halvparten. Kom deg ut herfra. Billeba, vi kan ikke gjøre dette mot Roy. Han er en av oss. Ja, du er vel selvfølgelig på hans side. Det burde jeg jo ha skjønt. Må du roe deg. Nelly Frydenlund, hva som alltid er så prektig, va? Hva tror du de ville si rundt her hvis du virkelig fortalte sannheten om livet ditt nå, Nelly? Jeg skjønner ikke hva du snakker om. Nei, det gjør du vel ikke. Jeg snakker om lapsungen din, Nelly. Drapsofferet var jo morsmålslærer. Sjekk om han har noen kolleger som underviser i urdu. Kolleger? Du kan forresten sjekke alle morsmålslærere i Oslo. Hvorfor det? Nei, i tilfelle noen av dem står i strafferegister, om det finnes en annen kobling. Ja, så forresten i avisen om notisboken. At det er et viktig bevis. Er det noen her som har... Hallo? Er det noen her som har anelse om hvordan dette her har kommet til? Det er forresten kanskje like bra. Eieren av boka vil sannsynligvis bli nervøs og... Nervøse mennesker, de gjør ofte feil. Ja, hun var tyskertøs, da! Nei, du får holde opp, Billeba! Ja, der ligger vel til familien, vel? Du driver og hopper i køya med en svensk, og det er jo ikke rare forskjellen. Herregud, altså, er du ikke riktig klunk, eller? Skjønner ikke du at hvis vi skal begynne å snakke om hvem som hopper til sengs med hvem her, så ligger du ekstremt dårlig an? Unnskyld, hva mener du med det? Jeg vet jævlig godt hva hun mener med det, Billeba! Og det tror jeg faktisk vi vet alle sammen. Ja, du er jo virkelig rette person til å uttale deg, da. Skål, dere. Jeg handlet galt. Jeg kan ikke gjøre noe med det nå. Jeg går, hvis dere vil det. Hvis du går, så går jeg også. Jeg også. Ja, bare gå, da! Bare forsvinn alle sammen, da. Jeg trenger vel ikke dere, jeg? Nei. Hvorfor noen av dem? Bare gå! Du kan få sove her i natt, Ellen Beate. Men i morgen må vi sørge for å få deg hjem igjen. Hvorfor det? Hvor kommer du fra, egentlig? Oslo, vel? Hvordan kom du til Solbæk, da? Jeg tok tog. Er du sikker på det? Vil du ligge med meg? Det skal man bare gjøre hvis man er glad i noen. Jeg er glad i noen. Hvem da? Det er hemmelig. Nei, dere tilgir meg. Vær så snill. Du har jo hatt det ganske stritt i det siste, da. Ja, men det er ikke noen unnskyldning. Nei, men det er en forklaring, kanskje. Jeg burde kanskje ikke ha kommet av bussen inn her på den måten, men... Jeg savnet dere sånn. Busemann? Nei, dere, nå må vi ha mer i min. Yeah. Ja. Jeg foreslår en skål for Syv søstre. Og for Huang. Ja! Skål for Huang. Huang. Det er en ting jeg har tenkt på. Når vi mister medlemmer i Syv søstre, så burde vi kanskje ta inn noen nye. Nei, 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 nei.
Ja, men jeg kjenner igjen. Jeg tror jeg hadde blitt en kjempesøt søster hvis han bare hadde tort. Å, nei! Jeg orker ikke å synes det er morsomt en gang. Nei, nei, det er den. Altså, den dagen Frode Birkeland blir medlem av Syve Søstre. Nei, da slutter jeg, altså. Skal jeg være litt stille? Madonna får ikke sove fordi de holder på sånn. Åh, oh, Gud. Jeg vil at du viser deg litt respekt. Forstår du det? Han har ikke noe respekt for oss. Jeg skjønner ikke hva som feiler han, jeg. Han praktiserer islam, og det burde vi også gjøre. Det har han rett i. Han bare prater. Og jeg tror ikke på ham i det hele tatt. Hei. Hei. Så flinke dere er, da. Ja, så. Og det er også en tid å komme hjem på. Dere ser det også til å klare dere bra til meg. Ja, det har vært helt gærne i dag. Hvorfor det? Nei, han finner ikke notisboka si, sier han. Notisbok? Ja. Har dere lest avisen i dag? Nei. Se her, det står om mordet. Ja. Hva så? Khalid, har du glemt klokken? Det er på tide å vende ansiktet mot Mekka. Du er så pen når du sover. Du er så pen når du sover. Er jeg? Ja, når du er våken også. Det er du også.
Ja, nå har du i hvert fall fått ligge. Mm. Der pleier jeg altså å ligge, nesten hver natt. Du vet ikke hva det betyr, du. Hva da? Å ligge med noen. Sånn. Sånn. Jeg kan også inn. Inn nå. Hvordan gjør du det der? Du bare tar de to midterste fingrene ned sånn. Mm. Så bare vrir du rundt sånn. Ja, nå klarer jeg det. Hva betyr det? Ok, takk skal du ha. Endelig så løsner vi Atatürk-saken. Hvordan det? Nei, det viser seg at den var ikke alene i bilen. Det ble observert to personer i bilen på bensinstasjonen ved Skugåben. Faktisk samme dagen som vi fant den drepte. Så vi går ut fra at det er morderen? Ja, eller vittne. Signalement. Mann, 35-40 år. Mørkhudet. Mørkhudet? I Solbæk? Familien Shaw. Familien Shaw? Interessant. Hei. Har dere sovet godt? Er dere sultne? Du, Ellen Beate, nå må du fortelle meg litt om deg selv. Kjell Magne, jeg har noe til deg. Du, Morten, hent melka, er du snill. Du, hvis jeg skal kunne hjelpe deg hjem, så må jeg vite litt om hvem du er og hvor du... Vil du ligge med meg? Nei, har jeg sagt. Espen, du må ikke mase på henne. Skal du på fabrikken i dag, eller? Ja, jeg jobber der hver dag, jeg. Som en vanlig arbeider. Takk. Helma, vi har noe til deg. Morten, Morten, hent smøret, takk. Du, ja. Har du noen jobb, da? Ja, jeg jobber på hotell. Ja vel, det var vel en spennende jobb. Jeg hjalp mammaen min. Du, hvilket hotell var det, da? Ja? Espen. Kom, Kjell Magne. Yes, baby. Ha da. Jeg finner ikke ut noen ting om den der jenta, ja. Men det gjør jeg. Busskort? Det lå på badet. Ellen Beate Rekdal. Du. Du er jo rene detektiven, du. Private investigator. Du, kan ikke du ta Madonna? Nå? Ja, jeg skal sminke meg. Nå, jeg er sen allerede. Du vet hvordan forfar er. Ok. Ha det. Ha det. Ha det. Du, husk bleier. Hvor lenge skal han være her? Så lenge han vil. Jeg tror det beste ville være om han reiste snart. Det beste for hvem da? For oss alle. Du mener for deg? Har du helt glemt hva jeg gjorde for deg efter krigen? Nei, Håkon, jeg har ikke glemt noen ting. Hvordan skulle jeg kunne glemme det? At du var motstandsmann, og at du greide å få meg strøket av den listen. Du reddet meg fra skammen og ydmykelsen. Det var korrupsjon, det jeg gjorde. Noe annet ord for det finnes ikke. Og nå vet snart alle det. Og det er det du er mest redd for. Ja, det er det. Jeg trodde vi hadde klart å legge det tilbake oss. Du har kanskje klart det, Håkon, men... Jeg har båret det med meg i 50 år. Nei, Håkon, du må prøve å tilgi meg, men jeg kan ikke svikte sønnen min en gang til, bare fordi jeg er redd for hva folk vil si. Hva vil du jeg skal gjøre? Ta imot ham med åpne armer? Nei, jeg venter ikke det umulige.
skal du hen? På skole. Ja, men Gry, husk hva vi snakket om i går da. Det er jo helt uforsvarlig å ta med en... Gi meg vann. Og du er klar for å kjøre opp i dag, sier jeg? Vær så god. Du, vi er nødt til å ta en liten finpuss før vi kjører opp. Vær så snill, da. Du, hør etter nå. Du kommer til en rundkjøring, og så skal du svinge til venstre. Hva gjør du da? Ja, bare få det i deg. Ok. Fareskiltet er viktig. Du, kan ikke du svare på det du... Hør nå, du kommer til en rundkjøring, du skal svinge til venstre. Jeg klarer ikke. Klarer ikke, altså, innstillingen er. Kom igjen. Jeg har vikeplikt for alle som er inne i rundkjøringen. Ja, ja, det er bra. Og så da? Og så blinker jeg. Ja, men hvilken vei? Altså, hvor er konkurranseinstinktet ditt? Kom igjen. Jeg kommer fra høyre og skal til venstre. Ja, og så har du to muligheter. Høyre eller venstre? Jeg orker ikke. Jeg gir blaffen i hele lappen. Ja, med den innstillingen der så kan du like godt gi blaffen med en gang. Altså, innstillingen, Roy, det er halve jobben. Det er ikke hopplaget du trener nå. Jeg er vist nødt til å bli med deg i dag, ja. Og adressa da? Tøyengata 6. Er det i Oslo? Greit. Fint. Takk skal du ha. Fant du ut noe? Yes. Jeg har funnet skjulte skatter før, jeg vet du. Det bor en liten speidergutt i meg, vet du. Og når vi får vårt eget barn, så skal han forbinde speideren. Bli en skikkelig ulvung. Og jeg kan koke pølser og steike pinnebrød og knytte knuter. Begynner du ikke litt i feil enden nå, Spen? Du har ikke søkt om adopsjon en gang. Nei, men tenk deg selv da. En liten speidefamilie. Både du og jeg har jo vært ute i vinternatt før. Vi har mye å stille opp med vi. Ja, sikkert. Jeg gruer meg sånn. Gruer deg? Til adopsjonsmøte. Nei da. Det kommer til å gå så fint, så. Du vet, det gjelder bare å være beredt. Hva skal jeg få kjøre nå? Nei, det kan du ikke. Ja, men jeg har kjørt noe fred før, ja, altså. Andre kjenner jo ikke hverandre. Vil du bli kjent med meg? Yes! Kan jeg få kjøre deg? Ok, da. Da. Da må du ha hjelmen på hvert fall. Ja, men da kan du ta hatten, da. Kan du, da? Ja. Kjøre. Jeg har gjort det før, sier jeg. Du skal stå der selv. Så slipper du ut igjen og være ute, så bare trykker du. Jobber du ikke, eller? Jeg er på spaningsoppdrag, ser du vel? Du, apropos spaning, du kan spane litt på dette her. Det er to hus som jeg tror kan passe for Venka deg. Ja, hun ba meg om å følge litt med for henne, skjønner du? Silje? Klokka er så mye.
Du, jeg tenkte på det du sa i går. Kan vi ikke bare la være å snakke om det nå? Jeg blir overlykkelig, ja. Men det var helt galt av meg. Og etter at jeg har snakket med Wenche og blitt kjent med henne, så... Kan du ikke bare glemme det jeg sa, da? Hvordan skal jeg kunne det, ja? Visste dere at enkelte retninger innenfor islam tillater polygami? Hvorfor sier du det, da? Nei, hun er litt opptatt av islam om dagen, skjønner du. Men du kan bare se på den betingelsen at mamma og kone sine likte. Er det Farim som har fortalt deg dette her, eller? Nei, det er Ali, en slekting som bor hos dem. Oh, bakker. Jeg har ikke lov å si det, så... Kan dere love å ikke si det til noen? Altså, Ali kommer til å drepe meg hvis han finner ut at jeg har sagt noe. Jøss, lynkurs i islam er ikke dårlig. Hvor lenge har du holdt på med det? Bare noen uker siden han kom hit, men... Lov å ikke si noe, da. Neida. Ikke et ord. Og begge er i fast arbeid? Ja, ja. Jeg er lagerarbeider på Frydenlund og Sønn. Og Jannicke er fotpleier på Helseland. Ja, men da tror jeg har det jeg trenger i første omgang. Dette virker veldig greit. Jeg har med en brosjyre til dere her som forklarer litt nærmere om de økonomiske og praktiske sidene. Takk. Dere kan studere den, og så tar vi et møte igjennom et par dager. Hvor lang tid kan det ta før vi får barnet, da? Det er vanskelig å si både når og hvis, men dere har all grunn til å være optimistiske. Det kan du se, Annika. Bare en ting til. Husk å ha vielsesattesten klar til neste gang. Ja da, det er ikke noe problem. Hallo! Hallo! I dag så fortsetter vi med dialekter. Jo da, det gjør vi. Og da kan vi slå opp på side 102. Tjukk L og infinitivsendinger på flatbygdene på Østlandet. Er det lett å punse i denne drittlukten? Dere tar litt bæsjelukt, vel? Og et dass, ja. Men ikke et klasserom. Hysj! Ja, først kan dere skrive et kort referat om utviklingen av dialektverkene i Hedmark i nyere norsk tid. Det kan dere gjøre nå. Kan ikke du ta med deg Madonna litt grann ut? Jeg vil være her med de andre. Jeg skjønner det. Du skulle ikke tenke på å ta deg et friår, da. Hvorfor skal dere hele tiden bestemme over mitt liv? Jeg vil bare ditt eget beste. Ja, jeg merker det. Jeg beklager, Gry, men sånn er det å være voksen. Jeg er ikke voksen. Jannicke? Vil du gifte deg med meg? Herregud! Jeg trodde du var syk. Vil du det? Gifte deg med meg? Ikke tull, Espen. Reis opp. Vil du det? Ja, vi må jo det. God dag, fru Birkeland. Ja, hva kan jeg hjelpe deg med? Jeg tror jeg trenger litt fysioterapi da. Du som er i Herrens hender? Ja, jeg gjør nok det. Jeg har blitt litt
anspent i kroppen de siste dagene. Dessverre, men vi har fulgt i gang. Du må ikke tenke på at jeg er prest. Nei, det er vel ikke noe problem. Men det er jo... Men? Det er jo litt spesielt, da, å stå ansikt til ansikt med en tro kopi av en mann jeg har ønsket liv av. Ønsket du liv av Bjarte? Jeg trodde at dere... At du hadde et forhold til ham. Forhold og forhold. Ikke etter at jeg fant ut hvordan han virkelig var, hvertfall. Hvordan var han, da? Ja, du har vel hørt at han forgrep seg på min datter? Ja, jeg beklager det, Birkeland. Ja. Sett deg ned og vent, så skal jeg se om jeg kan få puttet deg innimellom to andre. Vi søkte deg. God morgen, Håkon. God morgen. Jeg er så glad. Jeg er så glad for at vi to kan være venner. En tysker og en nordmann. Ja, det er hyggelig. Mm-hmm. Du får sette deg. Dankeschön. Må jeg si at du har en flott bedrift her. Den er jeg stolt av. Da har kanskje litt kaffe å by på. Også så mange hyggelige mennesker du har ansatt her. Det er viktig med et godt arbeidsmiljø på en stor bedrift. Ja, ja. Du, Håkon, jeg så i årsrapporten din, og etter den å dømme, var det flere ting man kunne forandre på her til det bedre? Så, det gjorde du. Ja. Og derfor så har jeg laget et forslag til en rasjonaliseringsplan. Takk. Nei, takk. Det er jo helt vederlagsfritt, selvfølgelig. Meget generøst. Men får jeg gjøre deg oppmerksom på at Frydenlund og sønn har klart seg uten din type kompetanse i snart 100 år. Her er kaffe. Og nå tror jeg at ditt besøk her er over. Sen. Tschüss. Ska vi ned her? Ned der? Ned her, ja. Kom igjen, da. Hei! Hei, Sørene! Hei! Hei! Hva, har du fått en dame, eller? Ja. Hun er frøken Beate. Hvem kommer du fra? Vil du ligge med meg, eller? Wow, nå har du sjansen, Atle. Kom igjen, nå kan du vise deg. Nei, du skal bare ligge med meg. Ja, men Atle, kan jeg få låne litt, da? Ja, kom igjen, da, Atle. Kom igjen, hei. Går du, Kjell Magne? Jævla mungotryna, mungotryna. Har ikke du fått det nok? Ja, Bertelsen, da har jeg funnet en ledig time. Amen. Bilba, Bilba. Walter, hei. Hallo. Janneke, kanskje du tar Bertelsen her? Må jeg be deg for lunsj på Café Bristol, skjønne Bilba? Jeg har så mye å gjøre i dag, og så hodepine. Dessverre. Uten mat og drikke, duger hele Bilba, ikke? Jeg lærer ikke å spise lunsj, så har jeg jo et lite eple i væske. Ah, Bilba, hva er et eple mot nystekte snitsler? Eh? Bratwurst, sauerkraut, kartoffelen, fyldige madeira-sås. Moselvein og skjønne, skjønne Bilba. Fyldige madeira-sauser du liksom på Café Bristol? Nei, dessverre. Tomt.
30. Ok, da. Unnskyld, tok jeg fart i? Nei, det er bare en gammel idrettsskade. Dere er en hyggelig familie. Syns du? Tenkte på det da jeg gikk hjem i går kveld, at hvordan jeg har savnet et trygt, godt hjem. Sånn føler jeg det. Slike savn, de biter seg fast i sjelen. Da jeg var liten, så drømte jeg om at jeg hadde en helt annen familie som var glad i meg. Ja. Det gjelder å finne en måte å klare seg på. Det var godt. Sånn. Så gode hender, Jannicke. Lekende hender. Ja, men Gry, kan du holde ut til jeg kommer hjem? Ta det litt med ro, vær så snill. Hæ? Ok, ok, jeg kommer hjem igjen. Hjem? Klokken er jo bare halv ett, gutt. Ja, jeg vet det. Arbeidsmoral. Steinar, du må være et eksempel. Ja, men... Ikke noen menn tilbake på jobb. Hallo, Gry. Og jeg har så lyst til å rette deg. Fortsettelsen kan du se klokken 21.10 etter 21 nyhetene og været.